Nå ser han her på nå. Hei, velkommen til Brettspill med Tarikas. Eller har da en videoserie hvor jeg da går gjennom et brettspill, et kortspill, partyspill, eller i det tilfellet her, så skal vi gå vekk fra brettspill med i den tradisjonelle formen. Nå skal jeg vise deg noe virkelig kult. For dette her, det er, du ser på spillerlaget nå. Du får disse flyene, det er bare sånne små kort. Som dette her, som viser hvor du flyr og skyter, og hvilken retning du flyr. Og så bruker du da andre kort igjen til å navigere flyet. Så du setter på en måte den kortet der med streken sånn, og så fører du flyet sånn. Der. Og da kan du bruke den avstandsmåleren her til å se om du treffer et fly ved siden av. Så hvor er brettet den? Det finnes ikke. Borte vekk. Det er egentlig litt kjedelig. For noe. Kort. Wings of War heter det. Jeg skulle ønske det var en eller annen måte som bare... Enhance! Hei! Star Wars X-Wing Miniatures Game! A long time ago, in a galaxy far, far away. Nå snakker vi, vet du. Oh. Nå skal jeg vise deg noe annet her. Oh. Nå snakker vi, vet du. No! Stay on him, stay on target, stay on... Det ser unektelig fint ut. Ferdig malte figurer, skikkelig detaljer, og det er rett og slett fantastisk, altså. Live long and prosper og alt det der. Men det kan bli enda bedre. Bare følg med, så vi kan gå inn. Ta-da! Sånn, print ut i egen bakgrunn, så har du plutselig skikkelig flott stjernefelt her med disse... enormt kule figurer han kan fly rundt på. Da er det nesten komplett, vet du. Lavt blekk? Igjen? Det som gjør spillet ekstra lett av det, er at det er veldig få regler til det. Det kjipe her, det kan skyte innenfor den trekanten der. Og for å kjøre rundt, så velger du skjult en navigasjonsmulighet, for eksempel den her. Så bare plasserer du den foran skipet sånn, følger det, og setter det i andre enden sånn. That's it. Det samme gjør de andre skipene i rekkefølge da. Så det er prinsipielt det meste du gjør. Og i tillegg for å skyte på de andre fiendene, så bruker du denne lengdefinneren. Grønt for imperiet og rødt for rebellerne. Og så, ja sånn. Yes, den er innenfor. Inne treer. Kjempebra. Nærmere så får du kanskje bonuser. Lenger vekk så får de andre bonuser. Og... du angriper da, ved å trille terning. Ja. Oi, det var jo veldig godt hast. Det er et treff og et kritisk treff, og da kan han trille forsvar ved siden terningen. Sånn. Yes, det var han klart. Det er vanskelig å treffe hverandre. Og sånn funker egentlig veldig mye å spille. Da tenker du kanskje, det er jo litt sånn urealistisk, er det ikke vel? Vel, dette er Star Wars. Vi sjekker ut hvordan det egentlig funker å flyte stjerneskip i verdensrommet. Og det her er et perfekt spill for akkurat det, nemlig dette. Så er det ikke, det er faktisk ikke så lett å komme, oi, ser du at... Nei. Det er faktisk ikke så lett som man skal tro. Det, oi, nå har jeg mistet garden på begge sider. Jeg vet bare at han er der. Ja, han er bak meg. Sånn sett så er jo Star Wars Action ganske realistisk. Det er sinnssykt hva man skal treffe noen her. Og sjansen er veldig stor for at noen treffer det først.
demonstrerer han her med en annen angrepssjanse her. Da har vi foran oss. Ja, nå var det ikke jeg som drepte den engang. Så mye kan skje i Star Wars-verden. Og som de demonstrerte i filmene, så var det noen som telte opp hvor mange skudd det var det som var. Jeg tror det var noe rundt i tiotals tusen skudd, eller i hvert fall tusenvis skudd. Og hvor mange ganger ble truffet? 10, 12? Veldig lite i alle fall. Så jeg synes egentlig ikke at terningkastet er så veldig galt å bruke i spillet her, for det simulerer på en måte vanskelighetsgraden i verdensrommet å treffe et annet skip i tre dimensjoner. Så jeg liker det egentlig veldig bra. Hvem som går først, det har veldig mye med å si med pilotens styrke å gjøre. Og det som gjør spillet ganske godt variert, at du har jo nok, ikke nok at du har en sånn figur som bestemmer hvilken type skip du har. Men hvert skip kan ha flere forskjellige piloter. Vi har en rookie pilot, altså en nybegynner. Vi har Biggs, han går det ikke så veldig bra med i filmen. Red Squadron pilot. Eller selvfølgelig allers yndling, Luke Skywalker. Alle har sin pilotegenskap, og de bestemmer hvilken rekkefølge de går i. I tillegg så har de litt forskjellige egenskaper som påvirker de andre. Men, oi sånn, hvor den er fra. Men, for å gjøre handlingen da, så har du da såkalte skiver som heter her. Jeg har en skive til hvert skip. Her kan du se alle typer manøver som skipet kan gjøre. Du har tre rett frem, tre litt svagt til høyre, tre bratt til høyre, og så en tre U-sving. Den er fin å bruke av til. Og så ser du sånn. Dette er forskjellig fra skip til skip. Dette er jo TIE Fighteren da, så vi kan finne en X-wing her. Du har ikke den samme manøver som de andre. Du ser, den har to skap til venstre. Den har en skap til høyre som forrige. Den har ikke en skap til høyre som forrige. For X-wingen er treigere enn en TIE Fighter. Dette er i utgangspunktet et tomannsspill. Så TIE Fighter, eller Rebel Fighter, Imperiet kommer til å styre disse to skipene, velger sine handlinger skjult, og legger det i siden og sånn. Og så gjør Rebel akkurat samme. Jeg tenker jeg skal gå rett frem og skyte på han der, sånn. Jeg har ikke lov til å jukse nå med å sjekke her hvor langt frem jeg kommer med å sette teste sånn. Det er ikke lov, jeg må prøve å huske det. Så gjør jeg sånn. Og så ser vi på pilotkortene her. Hvem som går først. Det er alltid den laveste som går først. Hvorfor det? Jo, for det, den som går først i kampen, han vet minst om hvordan kampscenen kommer til å se ut på slutten. Og det er veldig viktig, for det er etter du har flyttet, så må du, det er kun da du har sjanse til å gjøre handlingen din hvis du vil ta den. Og så tror du at du vet hvordan alt ser ut, så du tenker, ja, jeg skyter dobbelt på han. Men plutselig så står han bak deg i neste runde. Da skulle jeg ønske at du hadde fokusert litt mer på å undermanøvrere i stedet for å treffe bedre. Så vi sammenligner bare verdiene. Vi har Night Beast og Dark Curse mot Luke Skywalker. Night Beast går først, følt av Dark Curse, og til slutt er det Luke Skywalker som går. Så vi begynner med da, vi tar et eksempel på Night Beast da. Hva gjør han for noe? Det står veldig fint her. Der, han tar en tre skarp til høyre. Ja, ok. Da ser vi hvordan det går. Vi legger den sånn, passer på at du ikke flytter for mye på ting her. Ups, allerede dårlig. Der, sånn. Ok. Nå husker du at Luke skrev at du kom til å kjøre rett frem nå. Det var kanskje ikke det beste. Men for alt han vet, Night Beast, han aner ikke hva han her kommer til å gjøre heller. Nå har han sjanse til å gjøre en handling. Han kan ta en siderulling, eller han kan fokusere, eller han kan øve seg på bli bommet på. Det man gjør nå. Så han tror nå at Luke skrev at han kommer til å skyte på han. Så han legger da en undermanøver-token ved siden av her, sånn. Det er da en automatisk bom for Luke Skywalker, en gang. Men, neste gang er det nå Dark Curse sin tur. Han skal inn til høyre han også, ok. Så her har faktisk den rebellen, eller Imperiet, har rotet til seg selv for det. Han kommer ikke dit. Han kommer bare så godt som dit. Og det var kanskje ikke det han ønsket seg. Men det er jo helt annet på hva Luke Skywalker kommer til å gjøre. Men, han tror nå at kanskje Luke Skywalker kommer til å svinge til venstre han også. Så da velger han heller å fokusere som sin handling. Ok, da har Luke Skywalker, det husker hva han gjorde, to rett frem. Yes, det gjør vi sånn. To rett frem. Åh, det ser ikke så veldig bra. Jeg tester nå, kan han treffe den Imperiet sitt skip? Vi ser sånn. Ja, den overlapper. Fantastisk, innenfor ener. Har den sjanse tilbake igjen? Nei, han bommer. Så Luke Skywalker treffer faktisk tilbake også der, men han skyter ikke tilbake igjen. Uansett, så er det den som er høyest i verdi som skyter først. Som gjør at de med pilotene som har høyest tall, de kan manøvrere sist, se an slagfeltet, og i tillegg skyte først.
Nå ser han at han treffer han. Han har ingen problemer med å bli skutt på, så han trenger bare å fokusere på å treffe. Da kan han sette en lås på det kjipet der. Men vi tar bare terninger. Vi tar faktisk... Er det en enere her? Siden den er så nærme, så får jeg en ekstra rød terning. Men spillet kommer bare med tre terninger. Men da har vi selvfølgelig flere terninger. Sånn. Et treff. Men vi har det lås på han, så vi triller om de. Sånn. Ingenting. Ok, da ser vi om det går bedre for han her. Han har fokus. Det kan ikke hjelpe han. Han får da tre terninger. Ja, to. Det gikk kjempefint. Han bommer som bare det. Og sånn skjer veldig mange av rundene. Det er bare bom. Greit nok. Du har masse mulige variasjoner her. For spillet er bygd opp sånn at det er poengbasert. Du setter opp en side med dine valg, og motstanden gjør det samme. De er skjult, så du vet ikke helt hva de andre finner på. Så bare pass på, ta og kikke litt bort på de og se. Det er ikke lov, men det er lov, ikke sant? Det er jo the dark side, ikke sant? Men så er det Rookie Pilot. Han er verdt ganske lite. Han er verdt 21 poeng. Han er ikke så veldig sterk eller flink. Han har stort sett de samme egenskapene der, men ikke noe spesialegenskap som pilot. Og så har du da... Ja, Red Squadron Leader, og vi har Biggs Darklighter. Det er liksom de. Og så har du noen på TIE Fighter-siden også. Så du kan variere litt. I tillegg så kommer du å spille med litt sånne missions, som gjør at du kan sette det ferdig oppsett da, med asteroider og andre måter å få ja, endret på utseendet her for, og gjøre litt mer utfordrende for begge sidene. Men det stopper ikke der, gjør det vel. Jeg sa just da, jeg trengte fire terninger. Fire, ja. Hadde bare tre. Hva gjør man da? Jo, man kjøper mer! Det er jo ikke nok med bare to TIE Fighter og en X-Wing. Oi, altså, kom den litt. Og en X-Wing. Du må jo få litt mer versjon, så hvorfor ikke kjøpe inn en A-Wing? Når det første er det, så kan du jo like å ta to A-Wings, for da har du på en måte veid opp for balansen. Eller nei, det har du ikke. Nå blir det jo plutselig for mange, da må du liksom ha en Advanced TIE Fighter også, da. Men Darth Vader kjører den, så hvis du har lyst på NT, så må du selvfølgelig ha en sånn. Du kan ikke bruke han til andre piloter, det går jo liksom ikke. Og hvorfor ikke da få en liten ekstra Advanced TIE Fighter, en Interceptor, eller... Hva med Slave One? Altså... ok da, en ny A-Wing, jeg kan ikke stoppe der. Men her for å satse Slave One, så kan jeg like å kjøpe Millennium Falcon. Og, ja, du ser problemet mitt, dette her er ikke bare et spill. Det er en investering. En investering i ja, kjærlighet til temaet, og det er en fantastisk utseende. De er så fine. Alle er jo ferdig malt. Jeg kan ikke bare ikke kjøpe de. De er, hvis ikke... Ok, hvis du kjøper dette her til en du vet liker Star Wars, men ikke vet liker brettspill, så har du ikke bommet uansett. For figurerne i seg selv er jo så kule, og du stiller på hylla. Du kan leke med de. Det er ingen som leker med de, eller det? Og hvis de først finner ut at de vil prøve dette, så er det så tilgjengelig. Alle kan jo terninger, alle forstår jo hvordan det er å treffe bommet. De fleste har spilt Risk, så de kan den teknikken med spill. Så det er liksom... Men du kan ikke stoppe heller. Det er ikke nok med bare basisbakken, du trenger mer. Og selvfølgelig, Fancy Flight kommer med mer. Det kommer med mer shuttles, det kommer med... Ja, det kommer uansett med mer. Så, er dette spillet for alle? Er det spillet for alle? Nei, det er jo egentlig ikke det. Dette spillet her innehaver veldig mye flaks. Terningene bestemmer veldig mye av kampen. Ok, posisjonering og det å kunne se hva de fienden kommer til å gjøre, det er veldig viktig, absolutt. Men... Med terninger, du kan ha den perfekte posisjonen fra runde til runde, og likevel trille ja, tre blanke treff da. Og sånn er det bare med terningsspill. Også med Risk, da har du en teori at du kan jo angripe med to folk, også mot 20, og vinne likevel. Det er sånn her også. Men det er ikke det som gjør det spennende. Det som gjør det spennende, det er om du klarer å forutse fiendens bevegelser, om du klarer å... Du får liksom en sånn... Litt sånn tilfredsstillelse av å snike inn bak fienden, eller ta en 180-graders sving, og så allikevel ender opp bak de, i stedet for at du er bak foran de. Så det synes jeg er veldig fint med å spille her. Det åpner for så utrolig mye variasjon, men, som jeg sa i sted, du må liksom investere litt for å få enda mer glede ut av spillet. Det er ikke nok med bare to TIE Fighter og en X-Wing. Du trenger litt til. Og det er det som er
de satser jo på det med spillet her, at du skal kjøpe flere og flere figurer, og de er jo flotte da, selvfølgelig er de flotte, og utrolig varierte. En A-Wing her, han har en boost action som gjør at han kan flytte etter han har flyttet, og det er veldig verdifullt i kampen, særlig hvis det er en dyktig pilot, altså, som flytter sist, som kan se an kampen og gjøre det siste lille manøvren for å komme seg ut av rekkevidde, eller inn innenfor skytevidde. Meget bra. Og komponentene er jo top-notch, du kan ikke si noe på det. Du har til og med komponenter her for å differensiere skip som er like da. Du kan i teorien ha to Luke Skywalkers mot hverandre, eller på samme lag selvfølgelig. Og det er det også en annen ting å spille. Det er jo tomannsspill. Det er onde mot gode. Onde imperier mot de gode rebellene i tilfelle var i tvil. Men du kan altså dele på oppgavene. Du kan ha en spiller per TIE Fighter og en på X-Wingen, og du kan ha flere, du kan dele opp som du vil, at hvis jeg har han her, så kan du få to X-Wings, ok? Great. Eller en annen måte. Tingen da, det er jo akkurat som for å simulere kamp, så er det jo radiokommunikasjon mellom pilotene, og du kan snappe opp radioinformasjon hvis ikke det er kryptert, men selvfølgelig så kan du dekryptere det, det sånn er det jo alltid. Og da kan ikke det ene laget drive og vise andre handlinger, altså hvis jeg tar etter den, ok, så tar du den, ok. Det er ikke lov, de må si det høyt, og da er det opp til motstanderen å få det med seg. Hvis jeg sier nå, jeg tar en svak svin til venstre, og han ikke hører det, ja, synd. Da tjente vi taktisk på det nettopp. Samarbeid er jo selvfølgelig viktig i sånne situasjoner, men hovedsakelig tomannsspill, og med to spillere som begge liker Star Wars, og begge har en, ikke har noe imot den store differensen som terningkastet gjør, så er det kjempebra. Flere skip, lengre tid. Det kan, altså hovedspillet med to-tre skip, det tar en halvtime tid å sette opp og sette seg inn i å spille. Putt sånn en filler, men med en gang du får så mange skip som jeg har nå, så tar jeg en time halvannen for å få ferdig en runde. Og da må du liksom begynne å legge litt med piloter, for hver pilot kan i tillegg, ikke bare at du kan ha forskjellige piloter per skip, hver skip kan i tillegg ha egenskaper som er unike for de. Så det er et hav med variasjoner i spillet her, og det liker jeg veldig godt. Så Star Wars, som jeg sa, figuren selv er jo til å ha på hylla og ta vare på, med mindre du faktisk vil spille det, og jeg synes det er et veldig fint spill, så lenge du er klar over begrensningene som finnes i spillet med terningkast. Men det er egentlig det meste parten det, terningkast, og at du må samle, bruke masse penger på dette her. Det er det som er de to store negative tingene å spille, ellers er det bare, det er Star Wars! Til og med den gode Star Wars-serien, altså originalserien med Luke Skywalker og Leia. Ja!